Vær så god. Tusen takk skal du ha. Håper jeg dere har god tid. For her var det mange, mange, mange spørsmål. Og jeg skjønner når dere har 3 minutter til disposisjon, og jeg er her, så er det om å gjøre å få frem det kritiske. Men det blir, og min oppgave er jo å få frem det positive. Og det kan hende at det blir litt mismatch på begge sider, fordi at vi skal jo tross alt glede oss over da, at vi bor i det som blir kåret til verdens beste land. Og at befolkningen er godt fornøyd med de tjenestene som man får fra offentlig sektor, og at de ansatte i staten er stolte og mer stolte av å jobbe i staten. Jeg synes det var mange gode problemstillinger som ble tatt opp, jeg skal kommentere noen av dem. Men jeg vil si at det var bare ett innlegg som provoserte meg skikkelig. Og det var du som sa at vi drev med fagforeningsknusing. Jeg mener det er helt greit å være uenig. Det er helt greit å kritisere, men å mistenkeliggjøre motiver, det må jeg bare si at det gjør meg faktisk rimelig forbannet. For er det noe vi ikke driver med, så er det fagforeningsknusing. Jeg sa i mitt innlegg at den nordiske modellen, trepartssamarbeidet, den tilhører ikke venstresiden, den tilhører ikke høyresiden, den tilhører det norske samfunn. Den har vist seg å stå grunnsolid gjennom de 4 årene som vi har regjert, og vi ønsker å fortsette å bygge på trepartssamarbeidet. Og jeg mener at det er viktig, min erfaring, også ved å ha ansvaret for den statlige arbeidsgiverpolitikken, er at vi blir bedre når vi samarbeider. Men det betyr jo ikke at man nødvendigvis blir enig om alt. Men det betyr også at man kan være uenig, og det må man ha respekt for. Jeg mener at det er en stor verdi at vi har sterke organisasjoner i Norge. Jeg synes det er uheldig at organisasjonsprosenten går ned. Jeg mener at det er viktig at den styrkes. Det skaper mindre konflikt. Det skaper også bedre samarbeid i arbeidslivet. Så da var det sagt. Så var det noen problemstillinger som gikk igjen, og det ene gikk på medbestemmelse. Der var det jo et oppslag eller en gjennomgang til å begynne med. Og de tilbakemeldingene som kom i undersøkelsen, de skal vi også lære av. Jeg har gått litt tilbake og sett, og så har jeg registrert at det er ikke noe nytt, egentlig, at staten fremstiller slik. Jeg fant et oppslag på Fri Fagbevegelse, jeg leser faktisk det innimellom, og der var det også Marie Hagen i FAFO, som sa at staten er en versting på omtrent alle områder, og det var 2010, 3 år før regjeringsskiftet, og viser da til mye forskning på staten og omstilling, både presse på omstilling i staten, og at man ikke har vært spesielt god. Det var en av bakgrunnene for at vi i 2013 satt statens arbeidsgiverpolitikk, den skal styrkes. Vi har utarbeidet en arbeidsgiverstrategi, som jeg mener er tydelig på både hva statens ledere skal gjøre, også på samarbeid og medbestemmelse. Vi har også gjennom de senere år nå, så har vi også styrket enheten i Difi, som skal drive med veiledning av virksomhetene for omstilling. Jeg tror at den kan bli bedre. Undersøkelsen dere hadde bekrefter at det er nødvendig. Bedre veiledning til virksomhetene. Vi etablerer også fra nyttår det vi kaller for arbeidsgiverportalen, og arbeidsgiverportalen, der skal man også få frem de gode eksemplene på omstilling som andre kan lære av. Vi har også laget et eget nettkurs sammen med arbeidstakerorganisasjonene om medbestemmelse og samarbeid. Det er eksempler på at vi i hvert fall forsøker å bli bedre, og vi har også etablert arbeidsgiverrådet. Og jeg vet at medbestemmelse var et tema der så sent som i august. Og det er helt opplagt at dette er et tema som vi også gjennom den undersøkelsen dere har nå, som vi skal også gjenta. Fordi at det er viktig at man har dette på plass for å få til gode omstillingsprosesser.
Men så det også slik, og det vet dere godt, at på de politiske beslutningene, der det ikke medbestemmelse. Men gjennomføringen, så det medbestemmelse. Og vi har jo da også i vedtakene om utflytting av arbeidsplasser, så har man jo hatt mer dialog for å ha muligheter til å komme med innspill, også før de endelige beslutningene tatt. Og så har jeg også lyst til å si om hvorfor denne ABE-reformen, eller effektivitetskrav, det jo, altså i privat sektor, så er det kontinuerlige krav om økt produktivitet eller økt effektivitet. Kommunene har nøyaktig det samme. I kommunene så det også krav til at de må øke effektiviteten hvert eneste år. Det gjennomfører kommunene, det nødvendig for at de skal kunne styrke tjenestene. Senest for et par uker siden så var jeg i Sandefjord kommune og jeg hilste på kommunekari. Det en robot med kunstig intelligens. Bergen har de ansatt en som heter Digifrid, som nå gjør oppgave tilsvarende 12 ansatte. Men det betyr jo ikke at ikke bruk for de 12 ansatte. Tvert imot. Det behov for flere ansatte i skole, i barnehager, i tjenestene til innbyggerne. Og vi faktisk nødt til å sørge for at vi flytter ressurser fra ren administrasjon til bedre tjenester. Derfor kan man heller ikke opprettholde kontorer overalt når vi får digitale tjenester som faktisk gjør at vi kan gjøre mindre med færre ressurser. Da må vi være villige til å omstille oss og sørge for at vi får kompetanseløft for de ansatte, slik at man kan gå over i andre oppgaver i offentlig sektor. Og alternativet til dette, det tror ikke jeg å opprettholde tilliten til offentlig sektor. Jeg tror at en forutsetning for å opprettholde tilliten at vi også viser evne til å fornye oss og tar i bruk de nye virkemidlene. Og når vi henter ut den effektiviseringsgevinsten, så det også for at vi gjennomfører tiltak som gjør det mulig. Altså man gjennomfører digital post, så kan vi jo ikke fortsette å gi penger til direktorater og statlige kontorer til at de skal ha portopenger til å sende ut brev. Da kan vi hente ut den gevinsten og heller bruke det på andre viktige områder. Så var det flere spørsmål. Først fra Alf Edvardsen om SAMS veiadministrasjon. Som jeg sa til deg på vei ned, at hvis jeg hadde gått til Stortinget og fremmet forslaget om å reversere, det kommer ikke mange reverseringsforslag fra meg altså, men hvis jeg hadde gjort det, så hadde det blitt nedstemt. For det var Stortinget, et bredt flertall i Stortinget, som ønsket at de nye fylkene, og nå blir det 11 fylkeskommuner, det har KrF stadfestet i dag, så regionreformen den gjennomføres som Stortinget har vedtatt, så ønsker da flertallet i Stortinget, jeg tror nesten det var enstemmig, at fylkene også skal få noe av SAMS veiadministrasjon. Men det skal selvsagt utredes. Vi skal selvsagt ha et godt beslutningsgrunnlag, og det var det flere av dere som også var inne på. Det skal man gjennomføre. Så var det spørsmål fra Jan Årskog, var det ikke det? Om ventelønn. Og du sa at jeg hadde ikke mer enn gått ut av døren før det ble gjennomført. Vel, jeg startet med å stramme inn for lederne. Jeg startet med å kutte ned på retrettstillinger og etterlønn for lederne. Det ble gjort først. Så det var det første jeg gjorde. Strammet inn for lederne, og så det helt riktig at vi avviklet ventelønn. Og det var fordi at man så at ventelønn, det var det en del som kunne gå på opp mot 12 år. Og det ikke noe god ordning. Vi må sørge for at de som da ikke lenger har den jobben man hadde, men blir arbeidsledig, skal komme tilbake til arbeidslivet og ikke gå i en gammel ordning. Vel, så var det et spørsmål om ABE-reformen, universiteter og høyskoler, UTSI. Og jeg var veldig enig i mye av det du sa, ikke minst at vi må sørge for at vi har god utdanning også utenfor de store byene. Jeg mener at universitets- og høyskolereformen legger et grunnlag for det. For det gjør at man kan sørge for at de dyktige foreleserne ikke bare holdt på å si, ved NTNU i Trondheim, men også kan være andre steder.
tilsvarende ved det arktiske universitet, at man kan bruke ressursene i hele den regionen, i hele det området man har ansvaret for. Og hvis ikke det skjer, vel, så er vi nødt til å følge det opp også videre. Synøve, du tok opp situasjonen med studentboliger og psykisk helse i studentsamskipnadene over universiteter og høyskoler. Det har blitt bygget flere studentboliger nå de senere år. Vi har gjennomført forenklingstiltak som gjør at det kan bygges flere. Men dette er et område som vi følger tett på for å se om det er behov for ytterligere forbedringer. Mette Nord, jeg er uenig, og det er du ikke overrasket over, når det gjelder fritt behandlingsvalg. For meg så handler ikke det om de offentlige sykehusenes kontroll over behandlingskapasitet. For meg så handler dette om mennesker som har behov for behandling. Og hvis du ikke får den ved et offentlig sykehus, så mener jeg at man da skal ha en fritt behandlingsvalg og mulighet til å få behandling et annet sted. Det er viktig for mange av de mest sårbare blant oss. Tilsvarende nøytral moms i staten, også ved helseforetakene, mener jeg også har vært et helt nødvendig virkemiddel. Jeg synes ikke det skal være slik at sykehusene skal bruke penger på å bygge opp kapasitet for å ha vaskeritjenester ved sykehuset. De midlene mener jeg de skal investere i andre ting på sykehuset, og så kan da private konkurrere om vaskeritjenestene. Var det flere spørsmål om ABE-reformen. Det har jeg i og for seg kommentert. Så var det spørsmål om hvor skal vi, Mimmi? Vi skal videreutvikle velferdssamfunnet vårt. Vi skal sørge for å ta vare på det som gjør Norge til verdens beste land å bo i. Og jeg mener vi har de aller beste forutsetningene for å klare det. Og det er både fordi at vi har et samfunn med høy grad av tillit, åpenhet og små forskjeller. Det mener jeg er en kjempestyrke for det norske samfunnet. Vi har også et samfunn med høyt utdannete folk. Vi har høy teknologi. Det gjør at vi kan omstille oss og bruke teknologien på stadig nye områder. Men så handler det om at det går litt på spørsmålet ditt, går inn på grensen mellom offentlig og privat. Og for meg er det ikke noe mål at flest mulig tjenester skal være private. Det er ikke noe mål. Men jeg synes det er viktig at folk har muligheten til å velge. Men så har jeg også lyst til å si at det er eksempler fra andre land, inklusiv Danmark, at man har gått for langt ved at man har bygget ned kompetansen, for eksempel i kommunene, innenfor sykehjemstjenester. Du må ha også en kompetanse i kommunen når du har en valgfrihet og et mangfold av tjenestetilbud. Så akkurat den balansen mellom offentlig og privat, den vil nok alltid gå i den politiske diskusjonen. Jeg mener at det er viktig med et mangfold. Jeg mener at det er viktig med samarbeid. Også samarbeid mellom offentlig og privat sektor. Og det at vi kan samarbeide med sosiale entreprenører som kan gå inn og løse konkrete sosiale utfordringer, det mener jeg er en styrke. Så var det Tom Arne Søyland stolt av å jobbe i NRK. Jeg mener vi alle skal være stolt av NRK, ja. I den medievirkeligheten vi har nå, så er det viktig med institusjonene. Og jeg tror det bekymrer flere enn meg at mange av institusjonene i samfunnet vårt har blitt svekket over tid. Og jeg mener at NRK er en viktig institusjon i det norske samfunn. Men så er det klart at det er også en balansegang på hvor mye kan du øke lisensavgiften med når du ser at alle de andre mediehusene bygger ned kapasiteten. Det er viktig at det også er en balanse mellom NRK og de andre institusjonene. Også NRK må omstille seg, og jeg synes at NRK er flinke til det. Senest i natt så vant man vel også en pris for en god serie Mammon på som flere har hatt gleden av å se på. Det viser at man også har en evne til å fornye seg.
Når det gjelder fleksiavtalen Life, så innebærer det ikke at man skal jobbe flere timer. Det er ikke mulig å pålegge folk å ha fleksitid. Når vi har åpnet for en mer fleksibel fleksiavtale, så er det også fordi at andre hovedsammenslutninger har påpekt at de ønsker det. Det er ikke slik at det bare var staten som ønsket en mer fleksibel fleksiavtale. Det kom også som et ønske fra andre hovedsammenslutninger. Og det skal være på arbeidstakers premisser, og med de premissene som ligger i avtalen som LO Stat har jobbet inn, så har vi muligheten også for å se hvordan dette utvikler seg. Det er ikke ment som et alternativ til overtid. Dette skal være fordi at arbeidstaker kan få en mer fleksibel hverdag og kombinere arbeid og familieliv. Var det et spørsmål også om ulikelydende avtaler. Og bare si det at de ulikelydende avtalene som vi nå har fått, det er en konsekvens av frie forhandlinger. Det er gjennom frie forhandlinger at man har kommet frem til to avtaler. Deloitte skal gå gjennom og se hvordan dette har virket i praksis, slik at vi skal evaluere også dette, og se om vi kan få innspill til hvordan vi skal gjøre det fremover. Men det er et resultat av frie forhandlinger, og hvorfor ønsker vi også å flytte mer makt ut til virksomhetene? Jo, fordi at det er stor forskjell mellom de ulike virksomhetene. Det er ulike behov fra forskjellige ansattegrupper, og vi har tillit til at man lokalt kommer frem til omforente løsninger, og at det er godt samarbeid mellom tillitsvalgte og ledelse. Da har jeg lyst til å takke dere for mange spørsmål. Så håper jeg at dere også, om dere ikke er fornøyd med svarene, så håper jeg i hvert fall at dere opplever at dere har fått svar. Og så har jeg lyst til å ønske dere en fortsatt god kartellkonferanse, og så ser jeg frem til fortsatt konstruktivt samarbeid, i hvert fall i 4 år fremover i tid.